Nei, det tror jeg ikke det gjør. Altså, jeg tror ikke på noen form for guddommelig straff eller belønning i det hensidige. Og jeg tror heller ikke på noen form for guddommelig inngripen i vår verden som skal gjøre verden til et bedre sted her på jorda. I den grad man ønsker å skape en mer rettferdig eller en bedre verden, så skjer det gjennom menneskelig handling i politikk og i andre sammenhenger. Og det er veien fram til en bedre verden hvis vi ønsker oss det, og det synes jeg kanskje vi bør.